Da regjeringen la frem statsbudsjettet sitt, så annonserte de da, og de annonserte i tiden før, at det var et stramt budsjett som ble lagt frem. Konklusjonen var, i det som står i gul bok, eller i nasjonalbudsjettet, at det er et nøytralt budsjett. Det er et budsjett som ikke hverken er stramt eller er ekspansivt. Men det er likevel sånn at dette budsjettet virker strammende på norsk økonomi. Vi ser jo nå at virkningen av budsjettet er en stor innstramning, særlig i næringslivets investeringer i distriktene. Og mitt spørsmål til statsministeren er, var det slik at det var regjeringens ambisjon at det var private investeringer, særlig i Distrikts-Norge, som skulle være innstramningene ved dette budsjettet? Eller er dette kommet overraskende på statsministeren? Statsminister Jonas Gahr Støre. Det var ikke på noen måte regjeringens ambisjon. Vi la fram et tilpasset budsjett for den situasjonen Norge er i, hvor vi er i en inflasjonsperiode, hvor renta øker. Og det viktigste for næringslivet er å ha en forutsigbar politikk som får kontroll over prisstigningen, holder igjen renta, det påvirker kronekursen, og kan opprettholde det at vi nå har et høyt nivå på aktivitet i norsk nærings- og arbeidsliv. Vi har lav ledighet, men fremtidsutsiktene er krevende. Så budsjettet skulle bidra til at vi fra budsjettsiden samspilte med det Norges Bank gjør når de prioriterer å få kontroll på renta, så vi kan komme gjennom dette med Europas laveste ledighet, skape nye jobber, klare det grønne skiftet. Det skjer jo i stor grad i distriktene, Den næringsoptimismen vi har knyttet til energi, fornybar energi, utlysning av havvind, store prosjekter som kommer, er distriktsnæringer. Men da må vi holde orden på den økonomien, og det aller viktigste da, hvis vi skal ta det fra toppen, så er det å sørge for at prisstigningen ikke gjør det uforutsigbart å drive næringsvirksomhet, at renta ikke skal slå inn på bedriftenes gjeld, på kronekurs, ikke ramme oss som forbrukere når vi etterspør fra bedriftene, og at vi også har en aktiv distriktspolitikk som legger til rette for alle de flotte mulighetene vi har for næringsutvikling i norske distrikter. Solberg. Hvis jeg forstår statsministerens svar, så er det altså overraskende. Det betyr at man kan stille spørsmål med hva regjeringen har gjort av utredninger på bakgrunn av sitt eget budsjetts virkning i privat sektor. For det er jo ikke sånn at det er optimisme i kraftbransjen. Det stoppes jo nå kraftanlegg på kraftanlegg som skal bidra til å gjøre balansen bedre. Det er ikke optimisme i den næringen som er en av våre største eksportnæringer for fremtiden å vare i, nemlig oppdrettsnæringen. Tvert imot så skrinlegger man nå prosjekter en masse. Og det er ikke optimisme i mange av de kunnskapsbedriftene som opplever nå at man målrettet skattlegger alle bedrifter som er kompetanseavhengige med å øke beskatningen på arbeidsgiveravgiften. Mitt spørsmål til regjeringen er derfor også, i hvilken grad, når man ikke har vurdert og sett disse konsekvensene, i hvilken grad er man da villig til å se at politisk risikoen som man nå har medført, kommer til å medføre dårligere velferd fremover? Vi har hatt ekstraordinært høye kraftinntekter til selskapene som driver med kraft. Det er rettferdig at noe av det samles inn og fordeles rettferdig i samfunnet. Det har regjeringen gjort. Fortsatt vil det være lønnsomt og interessant å investere i kraft i Norge, enten det handler om vannkraft, vindkraft til havs. Norge kommer til å trenge mer energi. Det er en spennende fremtidsnæring. Grunnrenteskatt betyr at investeringer er lønnsomme før og etter skatt, og staten skal være med på det. Oppdrett så tar denne regjeringen et historisk ansvar med å innføre grunnrente. Og hva er grunnrente? Jo, det er at du betaler leie av grunn, som er fellesskapets utgangspunkt for at vi fordeler de inntektene. Fortsatt vil det være lønnsomt å drive oppdrett i Norge, lønnsomt å investere i det, lønnsomt å ansette folk i den bransjen. Regjeringen tar dette ansvaret, og det kommer til å skape nye muligheter, samtidig som vi tar vare på fellesskapet og velferdsstaten, som vi sammen må finansiere. Solberg. Når regjeringen da er overrasket over virkningen av sitt eget opplegg, så burde man kanskje reflektere om det var grunnlag for å tenke annerledes. For nå får man altså konsekvenser. For eksempel innenfor den delen av kraftbransjen som har jobbet mye de siste årene med vindkraftbransjen. Det melder jo altså om at vindkraftverk som allerede er bygget kan komme til å gå konkurs.
at langsiktige kraftavtaler for industrien, som vi også lever av eksportmessig, kan ryke. Ikke vurdert. Og en grunnrenteskattsystem forutsetter et nøytralt system. Ingen av de grunnrenteforslagene regjeringen har lagt frem faktisk nøytrale sånn som de er utformet, fordi de er dårlig utredet. Og så det sånn at vi har over lang tid bygget opp en oppdrettsnæring ved å kunne være konsekvent leverandør i markedene, og nå faller altså markedsarbeidet i fisk, rett og slett ved at man ikke lenger kan ta risikoen på å inngå langsiktige kontrakter. Ser regjeringen noe grunnlag for å endre dette? Statsminister Støre. Noe som er overraskende for meg, det er å høre nå Høyre og store deler av oppdrettsnæringen si at det er rimelig å betale mer skatt. Betydelig mer skatt. Det er vi villige til. Vi kan diskutere formen. Det hørte vi ikke for et halvt år siden og ett år siden. Det hørte vi ikke da Erna Solberg la hele utredningen om grunnrente i skuffen. Vi har hentet den frem, forbedret den og lagt den fram for en rettferdig beskatning. Jeg er ikke overrasket over at deler av næringen går til kamp mot den. Men vi skal stå i det. Det blir grunnrente på havbruk. Den er på høring, og i beste norske tradisjon så lytter vi til høringen. På fredag det et møte mellom finans- og fiskeriminister og de største aktørene i næringen. Det tror jeg kommer til å oppklare en del ting. Og det er god tradisjon for det. Så skal vi sørge for at det framlegget som kommer til Stortinget, det er et godt gjennomarbeidet framlegg, og jeg håper på så bred oppslutning om det som mulig. Og for kraft, så det muligheter og interesse for lange investeringer i kraft. Lange investeringer i det som Norges fortrinn. Vi skal bidra til lave og stabile priser på kraft, og det har Norge alle forutsetninger for. Solberg. Det vi har en lang norsk tradisjon for å skjønne at næringslivet trenger forutsigbarhet, og at vi derfor må vurdere hvordan den politiske risikoen med endrede skatte- og rammebetingelser Derfor satte den forrige regjeringen ned et skatteutvalg som leverer innstilling til jul, som nettopp skulle se på alle disse delene av næringsbeskatningen, følge den norske modellen for høringer, norske modellen for å gjennomføre ting og se ting i en helhet. Det regjeringen har introdusert en stor grad av politisk risiko. Og la meg ta et eksempel, for jeg har nettopp vært med en delegasjon fra Stortinget til Asia, om hvordan grunnrenteskatteopplegget nå fungerer. Der sitter altså Movis sin salgsrepresentant i Japan med nesten tårer i øynene og sier, jeg vet ikke hvem jeg skal selge fisk til her, når jeg ikke kan ha langsiktige kontrakter. Derfor det også sånn at det ødelegger for produksjonen i Norge. Det som skjer nå, det at det markedsarbeidet vi over lang tid har bygget opp, ødelegges på kort sikt. Vil regjeringen vurdere å endre normprissystemet nå, sånn at vi faktisk ikke ødelegger våre egne opparbeidede markeder? Statsminister Støre. Helt sikkert at hvis vi følte Høyres råd og skal bruke hele 2024 på en drøfting og seminar om hva slags skatt man skal ha sånn, da blir det usikkerhet. Da blir det betydelig spill i alle retninger. Dette på høring. Vi kommer til å ta de innspillene med oss. Hvis vi går ned på normpris, la meg si det på den måten. Vi skal sørge for et system som verdsetter fisken ut fra hva den verdt. Kvaliteten den har, størrelsen den har. Igjen, det møtet de skal ha på fredag mellom finansministeren og næringen, kommer til å oppklare en god del rundt det. Jeg ser at i den perioden dette diskuteres, så oppstår det usikkerhet. Men jeg faktisk ikke redd, for at forbrukerne i Japan og i Asia skal mangle norsk fisk i fremtiden. De etterspør den fisken, den produseres, den lønnsom å investere i, den kommer til å være lønnsom å investere i fremover, men nå innfører vi det vi ikke har hatt mot og kraft til å gjøre til nå, nemlig grunnrente også her, som vi har for oljen og gassen. Den etterspørres, den produseres, den lønnsom. Vi kommer til å få det til her, og det kommer til å skje på en god måte, både for de som investerer, bedriftseiere, og alle de som jobber i næringen. Solberg. Hvis jeg hører riktig, så sier statsministeren at på fredag så kommer Arbeiderpartiet å gå inn på det forslaget som vi har fremmet i Stortinget fra flere partier om å endre på normprissystemet. Det vil i så fall være bra. Da skal dere få honnør fra meg. For det ikke sånn at vi ikke har konkurrenter. Allerede nå så forteller vår fiskeriutsending i Japan at nå arrangerer de altså turer til Chile for å selge fisken, altså for å selge mer chilensk laks, fordi du kan ha stabile priser. Markedet til forbrukere forutsetter at du samarbeider med dagligvarekjedene som ikke kan basere seg på et spotprismarked, men må ha langsiktige biter. Og det så rart å høre på en regjering som nå har jobbet for fastpriser i kraftnæringen, kanskje det enkleste grunnrentebeskatningssystemet vi kan ha,
på et mye mer komplisert område med helt andre typer markeder, tviholder på at du ikke skal ha det. Dette er på vei til å dra beina under mye av det markedsarbeidet, og en regjering som har ambisjoner om å sørge for mer eksport burde tenkt annerledes. Men kan statsministeren bekrefte at det betyr at man endrer opplegget på fredag? I god norsk tradisjon har vi dialog med næringen. Dette forslaget er på høring. Det er i god norsk tradisjon. Nå blir det et møte mellom finans, fiskeriminister og de største aktørene. De største aktørene hadde et overskudd på 18 milliarder kroner, tok ut 7,2 i utbytte. Det er rimelig med mer beskatning. Det erkjenner også nå Høyre. Det gjorde de ikke før. De la det i skuffen. De hadde ikke kraft til å gjennomføre det. Nå kommer det, og det kommer gjennom en grundig høring. Og da skal vi lande rimelige løsninger. Og da skal Erna Solberg stå og si ja, dette var rimelig avveiet, det traff godt. Det er det som er målet. Men målet også er at fellesskapet og det som er felles velferd i Norge, skal også ha en større del av andelen når vi leier ut, når vi bruker fellesareal som våre fjorder og våre hav er. Fortsatt lønnsom næring, men fortsatt et godt bidrag til spleiselaget.